Ny kunnskap om musikkterapi var hovedtema da konferansen Musikkens virkning ble arrangert for fjerde gang fredag 2. desember. Konferansen var et samarbeid mellom Musikknett Vest, Grieg Akademiet, Universitetet i Bergen og Holbergdagene. En av de som presenterte ny kunnskap på konferansen var professor Christian Gold. Ja, jeg har snakket om ny kunnskap om effekten av musikkterapi i psykisk helsevern, og da har jeg spesielt hevet ut de tre sterkeste områdene der vi har mest bevis på at musikkterapi er bra og fungerer bra, og det er da schizofreni, depresjon og autisme. Dette året hadde en lagt konferansen til Vilvitesenteret i Bergen. Da var ingen tilfeldighet. Vilvitesenteret åpnet en ny utstilling om musikkterapi den 16. januar. Deltakerne på konferansen fikk være med på en liten førpremiere på denne utstillingen. Og vi ser på den utstillingen som viktig. Altså den har 100.000 besøkende per år her på Vilvite, og det blir da en fantastisk mulighet til å formidle musikkterapi til et større publikum. Som universitetsfag så skal vi som jobber med musikkterapi, vi skal forske, sørge for at en ny kunnskap blir produsert. Vi skal undervise studenter, at det blir en ny generasjon av musikkterapeuter. Men vi skal også formidle til et større publikum, til samfunnet. Og da er Vilvite en veldig spennende arena å gjøre det på. En av de som fikk testa utstillingen var leder for Musikknett Vest, professor Magne Espeland. Nå går det lyd inn i her, som da er det som jeg sang inn i maskin, men så da klinger som en tuba. Nei, jeg synes det er veldig viktig at vi bruker sånne anledninger som dette til å forsterke samspillet på Vestlandet. For jeg tror det er veien å gå videre i byggingen av, av akademisk styrke, både for forskning og undervisning. Og i alle fall innenfor musikksiden så har vi sett at dette er helt nødvendig dersom vi skal bli tydelige nok utad, og at vi skal kunne dra impulser fra hverandre. Hva synes du om konferansen? Jeg synes det er veldig spennende å være her i dag. Jeg har en annen bakgrunn enn faglærer i musikk. Jeg er også psykolog, og for meg så er dette musikkterapifeltet akkurat dette samspillet mellom to fagområder som jeg synes er veldig spennende. I was very impressed with the presentation, which has diversity in practices, and younger people are actively involved. I was very happy to be here today.